Hallo, jokeren. Robin, så godt å se deg, gutten min. Er det det? Så klart! Hvis du er her, så er vel Batman rett i nærheten. Hvor er den gamle flaggemusa? Dette dreier seg ikke om Batman. Jeg er her på offisiell Teen Titans oppdrag. Tuller du med meg, eller? Har du peiling på hvor opptatt jeg er? Hør her. Vi vet at du lurte Starfire ved å love å åpne en butikk med henne. Det stemmer nok det. Så, få tilbake pengene, så lar vi deg være i fred. Jeg er redd at det ikke går. Jeg har allerede brukt pengene på denne fabrikken. Hvorfor kjøpe noe sånt? Vel, jeg liker ikke å ødelegge et godt poeng, men jeg bruker dette stedet til å fylle en diger proppeputte full av patentert jokinggift. Og når den sprekker, blir det kvalme saker. Vi må lure han til å ikke gjennomføre denne planen. Titans goal! Jeg ser fæle ting i fremtiden din om du ikke slutter å være slem. Ja! Glem det! Eide, du mistet lommeboka. Nei, jeg har den her. Onkel, det er meg, din bortkomne nevø. Ikke ødelegg hele verden. Ok, da så. Gi meg lanken. Ingen kan lure jokeren. Da har vi ikke noe valg, dere. Retrett! Au, au, au. Å, skikkelig au. Kroppen min er full av smerte og pine. Godt jobba, jokeren. Dette her er din feil. Min feil? Det var jo et uheld. Ja. Et UL forårsaket av det elendige vedlikeholdet på fabrikken. Ja, bare se på det stedet her, da. Dårlig lys, bokkel, stekte gelendere. Dette stedet her er livsfarlig. Beklager, jeg har nettopp kjøpt det. Jeg har ikke rukket å fikse alt. Vel, det er for sent å si unnskyld. Du vil høre fra min advokat. Advokat? Jeg har ikke tid til å bli saksøkt nå. Det ødelegger alle de onde planene mine. Vær så snill, dere. Jeg gjør hva som helst for å ordne opp her. Hva som helst? Ja, jeg lover. Da så. Jeg vil ha igjen alle pengene mine. Her, ta dem. Og for tort og for svie, så vil jeg ha skjøte på denne fabrikken. Glem det. Den nekter jeg å gi fra meg. Da så. Robin, hva er nummeret til advokaten vår? Vent, vent. Du er jammen knall her, altså. Her. Sånn. Da er det greit, ikke sant? Ikke helt. Si til vaktene at de jobber for meg nå. Guttene, hva mer? Klærne jeg har på meg? Ja, jeg vil ha de også. Sånn, fornøyd? Å ja! Vent nå litt her. Du bare lot som du var skadet hele tiden. Det er korrekt. Nå, jeg kan ikke tro jeg ble lurt.